Ja, hvilke konti inngår i lønnsområdet, tror dere? Skal vi ta resultatregnskapet først? Ja, vi har jo tatt den ene lønningen da. Står det fortsatt her da? Alle som har med 5000, altså 5000-serien, er lønnsområdet. Det vil si, et unntak, den andre personalkostnaden. Det er nok praksis litt ulik om den tas med under andre driftskostnader eller lønnskostnad. Dere kjenner jo til oppstillingsplanen i paragraf 6.1 i regnskapsloven, hvor det står lønnskostnad og andre driftskostnader på hver sin post. Det er litt ulik praksis, men de fleste har nok personalkostnad sammen med andre driftskostnader, slik at det er kun ren lønn. Ja? Har du glemt mikrofonen? Det har du helt korrekt i. Da håper jeg dere fikk med det i sånn. Dere gjorde det i hvert fall. Det er viktigst. Takk skal du ha. Da kan det hende at de fikk fiske av litt da. Men vi var ikke kommet så langt. Ok, her har du, og det er da lønninger, feriepenger, arbeidsgiveravgift og arbeidsgiveravgift på feriepenger. Mens andre personalkostnader, som sagt, vanligvis sorterer under andre driftskostnader. Og i balansen da? Skyldig arbeidsgiveravgift. Påløpte feriepenger. Skyldig arbeidsgiveravgift på feriepenger. Flere? Tja, skyldig skattetrekk og skattetrekkskonto inngår faktisk også. Skyldig skattetrekk og skattetrekkskonto. Men altså, den er jo også på likvidområdet. Nei, ja, skattetrekkskontoen er også på likvidområdet, men det inngår faktisk på lønningsområdet, som vi skal komme tilbake til, at der bør det stå minst like mye som skyldig skattetrekk. Og her ser vi at den er 8000 mer enn skyldig skattetrekk. 3000 mer enn skyldig skattetrekk. 108 der, 105 der. Så det er de kontoene som inngår. Ok, så skal vi revidere, og da ser vi hva står det da som føringer her. Her har vi revisjonsplaner på lønnsområdet. Og revisjonsplanen er samme som opplisting av revisjonshandlinger. Og hva sto det spesielt at vi skulle gjøre da? Da må vi se først hva sto i den overordnede revisjonsstrategien. Der sto det at vi skulle sjekke ut lønns- og trekkpliktige ytelser. Det skal jeg komme tilbake til. Her, ja, i overordnede revisjonsstrategier, her står det kontroll av innberetning av lønn og andre ytelser. Dette er en viktig revisjonshandling i små virksomheter som du ikke har forutsetninger for å løse, og som vi derfor kommer tilbake til slutten av dette kapitlet. Jeg skal ta det helt til slutt. Så kommer revisjonshandlingene. 1. Kontroller konto 5000 lønn for fullstendighet gyldig til periodisering på grunnlag av lønnsoversikten og opplysningene overfor. Den tok vi jo, sant? Den tok vi før pause. Kontroller konto for feriepenger i resultatregnskapet, konto 5190, og påløpte feriepenger, konto 2940. Hvorfor er påløpte feriepenger i balansen 15000 mindre enn feriepenger i resultatregnskapet? Skal vi kontrollere resultat? Dette vi gjør nå. Altså, nå skal vi sjekke feriepengene. Dette vi gjør nå, eksempel på en analytisk revisjonshandling. En analytisk revisjonshandling. Poenget med det er at vi tar bare og sjekker at dette stemmer på totalen, så slipper vi å gjøre det måned for måned. På konto 5190 feriepenger. Dere får løsning på det her, men vi tar det bare sånn pø først. Hva står på kontoen? Der står det 225000. Og i balansen så står det 2940. Påløpte feriepenger, og der står det 210000. Skal vi skrive revisorskontroll her?
mye feriepengesatsen i Norge, stort, eller her står det en plass i oppgaven, at vi forutsetter at den 12%. Hva blir mitt anslag, revisors anslag for feriepenger da? Påløst lønn, gange med 12%, 225.000. Bokført. Hva sier vi da? OK, stemmer. Men hvorfor stemmer ikke balansen? Hvorfor stemmer ikke det med balansen da? Ikke samme i balansen? Noen som ser noen grunn til det? Differansen 15.000. Eller også har sluttet en jobb igjen midt i året. Av og til fått med seg feriepenger. I stedet for at de har utbetalt neste år, så får de med det når du går. Er vi ferdig med det? Har det kommet med en ledende fortelling? Det er nettopp det som skjer her. Og hvis dere tar han som har sluttet, var det David Due. Hvis dere tar hans lønn i den perioden han var ansatt, januar til april eller noe sånt, og ganger med 12%, så får dere den differansen. Så vi skylder mindre fordi at David Due har fått med seg feriepengene i den sluttet, utbetalt. Skal jeg bringe skattetrekk på dem? Nei, jeg tror ikke. Det er jo feriepenger. Det skal ikke. Så det er grunnen der. Analytisk revisjon. Trenger vi da sjekke feriepenger hver enkelt måned? Nei, stemmer på totalnivå. Det er jo årsregnskapet vi skal bekrefte. Så det er vi fornøyd med. Skal vi ta det samme, det var feriepenger. Skal vi ta med samme for arbeidsgiveravgift? AGA, for kort i det. Arbeidsgiveravgift. Resultatet. Konto 54.10. Og i balansen så har du 27.70, som skyldig, AGA. Der står det 313.725 i resultatregnskapet på en konto. I balansen står det 98.700. Dette er litt teknisk, men vi kan tørste at når vi har tatt det her nå, så blir lønningsområdet til senere utbedrift, som er mye lettere å gjennomgå. Hvorfor er påløpt arbeidsgift resultatelementet så mye større enn balansen? Her var de egentlig nesten lik. Hvorfor? Jo, fordi at opptjeningsår er like hele resultatåret. Altså du har for 12 måneder. Hvordan er det med arbeidsgift da? Hvor ofte betales den? Har dere vært innom det her før? I 400? Den betales 6 ganger i året. Altså terminer på 2 måneder. Det vil si at det vi skylder ved årsslutt, det er kun for november og desember. Derfor er det de her innmari forskjellige. Skal jeg først beregne min kontroll? Hva blir det da? Jo, da beregner jeg 18.75.000 gange 14.1%, det er det den er. Da får jeg 264.375. Interessant. Interessant. Ganske formidabelt avvik, ser dere det? 49.350 i avvik. Altså, jeg kan trøste dere, men det er ikke alle områdene i versjonen som er like regnskapsteknisk som det her, altså. Men akkurat lønnsområdet, der er det litt sånn analytisk revisjon, og det er immer greit å få litt oversikt over. Skal vi ta balansen? Hvor mye forventer du at selskapet skal skylde 31.12? Da sa jeg nettopp at de skal skylde for 2 måneder.
Hvor mye lønna de to siste månedene? 175. 175. De skal egentlig bare skylde arbeidsgiveravgift for november og desember. Så her er min kontroll. 175. Gange 0,41. Det er lik 49,350. Også en differanse på 49,350. Hva sier man da? Vi ser at i resultatregnskapet så er det bokført 49,000 for mye, 350 for mye, og i balansen er det bokført 49,350 for mye. Dette er rettet på mange ganger. Dette er en sånn typisk feil. Det man gjør da, er at man går inn på kontoen, altså det her blir for teknisk for dere, man går inn i hovedboka, og så leter man, så ser man hva som har funnet sted, hva som har skjedd, hva har faktisk skjedd. Og det har dere mulighet for, og det er forklart i heftet hva som har gjort. Men jeg skal bare forklare hva som faktisk har skjedd. Kjenner dere til dette med arbeidsgiveravgift? Dato har vi i dag, 12.1. Innen den 15. Er 12. i dag, ikke jeg? 13. ja, det var det jeg kom på, jeg må gjøre noe før jeg drar. Jeg har tre sånne terminoppgaver jeg må levere. Sånne enkle ting med noen telefongreier. For noen små selskap. Jeg driver nesten ikke på med sånt lenger, men jeg kom på at jeg må... Jeg er frisk på onsdag, og så skal jeg bort og reise, så må jeg gjøre det. Nemlig, for terminen november-desember, så må terminoppgaven sendes inn innen 15. elektronisk for den perioden. Når må den betales? 15. Tenk deg nå, slik at dere skjønner prinsippet, du er avsatt for to måneder, og så må det innrapporteres og betales inn innen 15. i måneden etterpå. Tenk dere nå i fjor, det som fant sted her da, hvis dere går tilbake inn i hovedboka, så vil dere finne det, og det er forklart i heftet. Påløpt AGA. Tenk dere nå at det man gjør her, det er at man avsetter arbeidsgiver for hver måned. Hvis man ønsker et korrekt perioderegnskap, så gjør man det. Kan noen slå halvpart 49,350 delt på to for meg, blir det 24... Så det er 6,75. 24,675. Tenk deg nå at du avsetter, de er avsatte for september. 24,675 og 24,675. Det gjorde de da 30.9. For de gjør det hver måned. Ok. Og så gjorde de det samme for oktober. 24,675. 24,675. 31,10. Altså september, oktober. Er dere med på den? Samme dato der borte. Hva må de gjøre første i 15. oktober? Da må man gå inn i banken sin og betale det her. Innmari strenge frister på det. Må betales på dato. Da må man betale for de to periodene der. 49,350. Ut av banken. Hva skulle motposten vært da? Du betaler inn en gjeld. Hva gjør du da? Skulle debitert gjelda, sant? Enig? Nullstilt gjelda, for du er avsatt først, så når du betaler, så nullstiller du. Ikke logisk? En vanlig feil i praksis, du sitter og bokfører, sant? Også. Ja, har jeg betalt arbeidsgiveravgift? Ja, ja, arbeidsgiveravgift betalt, ja. Ja, men det er jo selvsagt debit her, det da. Det er jo arbeidsgiveravgift. Må jo belaste balansen, så må vi jo resultatføre. Og så tar man den 49,350 og bokfører dit i stedet. Hva skjer da? En dobbeltføring. Først avsetning, deretter også kostnadsføring ved avsetning,
deretter også kostnadsføring ved betaling. Det blir jo feil. Hva må gjøres her da? Hvis det der er gjort. Hvis det der er først sånn. Jo, det vi må gjøre er selvsagt å kreditere den. Og debitere her i stedet. Altså posten, posteringen blir kredit den og debit den. Som var det korrekte. Og det er det som har funnet sted her, hvis du går tilbake. Her kommer forklaringen på dette, og litt mer, og neste siden også. Skal vi se, hvis det er nøyaktig her, så skal det gå til her. Skal kjøre. Der, tenker jeg. Ja, det tror jeg ligger dobbelt ut. Skal du se. Der. Fikk du? Nei. Du får noe, skjøn. Skal du se. Der. Skal vi se. Her ser dere hvordan dette vil se ut i praksis. Der har dere den første handlingen, sant? Vi fant ut at vi må forklare den differansen på 15 000, så var det at David Due hadde sluttet. Og det stemmer jo overens da. Derfor er skyldig mindre enn påløpt. Og så har dere den når det gjelder arbeidsgiveravgiften, jeg har forklart her. Og det vi må gjøre her, det er jo den korreksjonen som vi akkurat tok for dere her. Oi, må redusere. Den får det blått. Arbeidsgiveravgift med 49,350 og påløpt arbeidsgiveravgift krediteres med, eller i resultatregnskapet krediteres med 49,350. Da stemmer overens. Og det er ofte sånn det, du finner ofte gjerne samme feil, både i resultat og balanse. Og det illustrerer jo motpostprinsippet, sant? Som bygger jo egentlig på hvordan regnskapet er bygd opp. Vi må også egentlig prinsippet som vi hopper over nå da, kontrollere påløpte arbeidsgiveravgift på feriepenger i resultatbalanse, og det stemmer overens. Hvis vi tar arbeidsgiver på feriepenger, da feriepenger ganger med 14,1, så stemmer det både i resultat og balanse. Alt gjort analytisk, skal vi se lønnsområdet. Ganske fort gjort det, gjort noe på en time. Rett og slett, hvis vi tok den oppstillingen, så på fordelingen av den, som bekreftet periodisering, fullstendighet, og så tok vi og sjekket mot kontrakten og bekreftet gyldigheten. Mens for de øvrige kontoene, så tok vi det analytisk, uten å gjøre så mye sånn bilags detaljkontroll, men vi gjør det analytisk, sjekket at det her stemte analytisk. Men hva... Hvis du har en bedrift med 1000 ansatte, tror du kan sette opp denne regnearket da? 12 måneder, 1000 ansatte nedover. Ja, vi kan gjøre det. Da må du finne litt andre metoder å gjøre det på. Og det skal vi se på når vi skal se på lønningsområdet senere, skal vi ta detaljene på det. Men egentlig, den figuren illustrerer ganske godt prinsippet for hvordan du foretar kontroll av periodisering og sånt. Så det er ett punkt til. Som vi skal komme nærmere inn på senere, men som vi bare nevner nå. Jeg har sagt at, tidligere sagt, så kjente dere igjen. Rapportering omfatter tre ting. 1. Revisjonsberetning. 2. Underskrift og ligningsoppgaver, altså selvangivelse, SAI. Og 3. Nummererte brev.
underskrift på selvangivelsen omfatter to ting. Det omfatter underskrift på næringsoppgaver. Kjenner dere den? I skatteretten. Næringsoppgaver, side 4. Og så er det også underskrift av noe som heter kontrolloppstilling. Det skal vi komme tilbake til. Jeg har bare lyst til å sitere det som står der. Og kontrolloppstillingen, den skal jeg komme tilbake til. Men det er rett og slett at der bekrefter revisor at det som er innrapportert i lønns- og trekkoppgavene stemmer overens med det som er bokført av lønn i regnskapet. Det er en utrolig viktig kontroll. Har dere fått lønns- og trekkoppgave? Ikke fått det enda, men det får i løpet av, hvis dere har jobbet litt i fjor. Får dere den i løpet av januar. Skal få den innen 31. januar. Summen av alle lønns- og trekkoppgavene som selskapet har levert skal stemme overens med det som er bokført av lønn i selskapet. At det ikke er noe lekkasje der. Den oppgaven skal revisor signere. Men hva med selskap som ikke har revisjon da? Ja, der er det ingen revisor å signere. Og derfor løper etter mitt syn skatteetaten en mye høyere risiko fra selskap som ikke har revisjon. Men får noe håpet går ihop, eller de skal fylle ut og levere sånn, men den signeres ikke av noen revisor. Det er ikke revisor. De har ikke revisor. Ok, ja, skal vi se. Siste område i dag. Vi går videre på saldobalansen. Og så skal vi nå finne, skal vi over på salgsinntekter. Salgsinntekter. Og da tar vi ofte salgsinntekter og kundefordringer inngår i salgssyklusen. Og nå skal vi revidere dem. Og det blir jobben til neste gang da, men vi skal bare ta introen til. Salgsinntekter, kundefordringer. Altså da starter vi. Altså det er alltid når du skal skrive revisjonsplan, altså opplisting av revisjonshandling på hvert enkelt område, så starter vi, det første vi starter med, hvilke konti inngår i salgsområdet som inkluderer salgsinntekter og kundefordringer. Da er vi tilbake til saldobalansen. Hvilke konti inngår her? Skal vi ta i resultatregnskapet først? Hvilke konti inngår i salgsinntekter? Her har vi den, 1, 2, 3. Tre typer salgsinntekter. Hardware, software på godt norsk og konsulentinntekter. Er det flere konti som inngår i salg-kundefordringer? Tap på kundefordringer. Endring, avsetning, tap på kundefordringer inngår også i samme område. Fordi at i balansen så inngår også følgende to konti. Kundefordringer, avsetning, tap på kundefordringer. Det vil si at resultatregnskapet, altså den kontoen som egentlig vi snakker om her, det er salgsinntekter med 1100, ta det, og kundefordring med 100. For eksempel, debit, kredit. Og så kan vi altså ha et tilfelle der vi kan tape, det skal komme tilbake til, altså kunde ikke betale. Så rundt alle de kontoene jeg nevnte nå, eller foran, så setter dere SA for salgsområdet. SA, 1500, 1580, SA for de tre salgskontoene, og tap og krav, de to tap- og kravkontoene som jeg nettopp nevnte. De inngår i salgsområdet. Hva er spørsmålet? De to der, og i resultatregnskapet, de tre første salgskontoene, og så er to tap- og kravkonti på 78, 90 eller noe sånt. Lenger nede. Når vi skal da behandle salgsområdet, for det første vi tar fatt i, hva sa overordnet revisjonsstrategi? Hva sa den om revisjonen av salgsinntektene? Og da starter vi med det som stod der. Der står det at salgsinntektene er en kreditpost, som primært kontrolleres for fullstendighet. Hva består salgsrutinen av? Jo, ordre, leveranse, fakturering, betaling. Kilden for fullstendighetstester er vuggen, det vil si der transaksjonen starter. Vuggen internt i virksomheten vil være en ordreseddel,
Mens vuggen for at varen faktisk er levert vil være pakkseddelen. Altså her er ordreseddelen for at den ble bestilt, og pakkseddel er jo dokumentasjon på at den faktisk ble levert. Pakkseddelen vil normalt dokumentere leveringstidspunktet, det vil si når risikokontroll for varen gikk over fra selger og kjøper. Hvor har dere lært om dette begrepet der tidligere i årsregnskapet i høst? Jo, i veiledninga, regnskapsføring av inntekt. Kan gjerne nevne den også i revisjonen. Bare bra det, hvis dere presiserer det. Vi skal komme tilbake til det også. Som i henhold til god regnskapsskikk, nettopp nevnt, er det korrekte bokføringstidspunktet. Gjerne si god regnskapsskikk i henhold til veiledning og så videre. Fra overordnet revisjonsstrategi husker vi følgende. Omfattende kontroll av periodisering av salgsinntekter, varekost og andre kostnader samt i forbindelse med varetelling. Det vil si, vi må også sjekke dette med periodisering. Det er vi obs på. Fullstendighet og periodisering. Vi tar derfor med to revisjonshandlinger som dekker regnskapspåstandenes fullstendighet og periodisering. Gyldigheten av salgsinntektene revideres gjennom eksistens av motposten kundefordringer nedenfor, men dekkes også gjennom bruttofortjenesten i revisjonshandling 1, som vi skal komme tilbake til. Men altså, fullstendighet, vi sjekker den gjennom å kontrollere salgsinntekten, og får da samtidig også indirekte sjekket fullstendighet av motposten kundefordring. Når det gjelder DB-posten, så sjekker vi den for eksistens. Gjennom det får vi også kontrollert gyldigheten av motposten salgsinntekter, at de er gyldige. Derfor har vi tatt opp to kontrollhandlinger her, hent fram bruttofortjenesteanalysen og kontrollere om det var signal om mistanke om periodisering. Ja, det var det. Bruttofortjenesten for maskinvare virket for høy, kanskje for høy. Ok, har det observert det? Punkt 2. Foreta en fullstendighetskontroll ved å se om alle de tilgjengelige pakkesedlene du har på neste side. Og det er da side her. Her har du pakkesedlene. 6 stykker. På side 16. Og det dere skal gjøre nå til neste gang, neste mandag, det er å sjekke på side 17, altså egentlig så har dere her et hefte på side 16 og 17, må dere holde sammen. Så dere kan sjekke to ting. 1. Fullstendighet. 2. Periodisering. Sjekk at alle pakksedlene på side 16 har blitt en utgående faktura på side 17. Sjekk også at de er periodisert i henhold til korrekt tidspunkt. Og når det gjelder tidspunktet for levering ut, så er det Leif lagersignatur, den datoen for lagerregistrering. Den sier når varen faktisk ble levert, og overgang av risikokontroll, og også samsvar med fakturadato på side 17. Det må dere sjekke til neste gang. Er det greit? 3 minutter til. For det at dere skal også til neste gang få se på kundefordringene. Her har dere en liste over kundefordringene. Den stemmer. Dette er saldoliste kunder. Hvis dere ser på konto for kundefordringer, så står det der at kundene skylder 676.000. Det står på konto 1500 kundefordringer. Her ser du alderen på disse kundefordringene. Og så får vi informasjon om at den der på 15.000 på utviklingsindustri, den er konkurs og skulle vært avskrevet. Den skulle vært avskrevet. I tillegg så er det en som er usikker. Det er fordringen her på 28.000. Han er i trøbbel, den er usikker. Hvor mye skal vi da avsette i tap og fordring? 28.000. Hvor mye skal vi da korrigere? Da må vi sjekke hvor mye som står på avsetning for usikre fordringer fra før. Det står 5.000, vi må avsette 23.000. Dette er også litt regnskapsteknisk, men det henger ihop litt regnskap og revisjon. Men det er to korreksjoner. Gjør det som står nederst her også for kundefordringer, og det er jobben til neste gang. Vurder størrelsen for tap og krav, og behov for nedskriving av kundefordringer.
Senest torsdag klokka 3, altså i hvert fall slik at det ligger der fredagsmorgen for dere, vil det ligge to dokument som heter risiko og vesentlighet. Vesentlighet og risiko vil ligge og vente på dere i frontet på fredagsmorgen. Ta ut utskrift av dem og ta med på forelesningen om en uke, i tillegg til dere har fått noe. Ikke for tvil om det ble mye begrep i dag. Dette er bare introen av disse begrepene. Vi kommer til å repetere dem så dere blir lei av både med- og begrepene i løpet av våren. Så ikke for tvil om det ble litt mye. Men vi skal fortsette med fjordata, gjør den ferdig. Og så skal vi også se på dette med dypdykk, gå djupere inn på begrepet risiko og vesentlighet. Og blant annet ta vesentlighet i forhold til Glamox faktisk. Okay.